President. Trygdeordningen i Norge er for de som er for syke til å jobbe. Er man ikke for syk til å jobbe, så skal man være i jobb. Det å misbruke eller snyte på en trygdeordning, det er ikke bare umoralsk, det er også tyveri. Det er tyveri fra fellesskapet, det er tyveri fra skattebetalerne, og det er med på å undergrave de felles velferdsordningene vi har. Det er ingenting som skader velferdsordningene våre mer enn folk som år etter år får ut penger av det offentlige, og som ikke har rett til det, og bevisst går inn for å lure ut penger av systemet. Derfor er det viktig at vi sier klart fra hva vi mener om det moralsk, og det er viktig at vi har en effektiv politikk for å avdekke, avsløre og straffe de som begår trygdemisbruk. Og det må også være veldig klart at regelverket for hvem som skal motta forskjellige offentlige ordninger i Norge, det må være så tydelig at det kan praktiseres enhetlig på hvert eneste NAV-kontor. Og jeg vil så slutte meg til etterlysningen fra Fremskrittspartiet om at saken som var i Telemarksavisa, om en person som hadde ulovlig opphold i Norge, som fikk mottatt støtte, hvor statsråden sa at dette ikke var i pakt med hennes forståelse av regelverket, slik hun så saken da. Det blir interessant å se hva slags endelig avklaring regjeringen skal gi på den type saker fremover. Men fordi vi er opptatt av å bekjempe trygdemisbruk, og jeg er enig med representanten fra Arbeiderpartiet at det er viktig å skille mellom feilutbetalinger og misbruk, og det vi snakker om her er trygdemisbruk i veldig stor grad, så er vi også enige i tiltakene som blir lagt fram. Det er fornuftig at man for eksempel har en legitimasjonsplikt. Det er fornuftig at man bryter ned noe av barrieren som har vært mellom utlendingsmyndighetene og NAV. Det har vært en uholdbar situasjon for mange at man ikke har hatt bedre informasjonsutveksling, blant annet for å kunne finne ut hvem som har anledning til å være i landet og ikke. Og det er fornuftig også at man utnytter den informasjonen som NAV har på en bedre måte enn i dag. Siden det er brei enighet, president, om mange av forslagene som skisseres, eller de fleste, det er vel så å si alle forslagene faktisk, som skisseres her, så har jeg lyst til å bruke tiden min på et område som Høyre har vært opptatt av, og som også flertallet i komiteen bruker en del merknadstid på å påpeke. Det er altså sånn at når trygdemisbruk skal avsløres, så må det veies opp mot et annet hensyn som er viktig, og det er hensynet til personvernet. Og det gjelder i hver situasjon hvor man skal avdekke misbruk, når politiet gjør det, når NAV gjør det, andre etater gjør det, så er det en avveining der mot hvor mye man skal avsløre, hvor mye skal man få vite om en person, og hvordan skal den informasjonen styres. Det har vært veldig store og høylytte diskusjoner om personvern i denne sal, med mange flere tilhørere til stede, om saker som kanskje har vært prinsipielt viktigere. Men allikevel så er det verdt å merke seg for alle personvernstilhengere at den store trusselen mot personvernet ikke nødvendigvis er de store lovforslagene, men det er at hver eneste gang det kommer et lovforslag, så ligger det i teknologi, samordning, muligheter også, som kan gå på bekostning av personvernet. Og derfor er det avgjørende at man veier disse hensynene mot hverandre på en riktig måte. I den forbindelse så er det mest problematiske her, det er registersamkjøringa, som da innebærer at man tar opplysninger som er hentet inn i forskjellige registre, og samkjører dem rutinemessig automatisk for å avdekke misbruk. Det er positive sider med det. For eksempel så betyr det at man i mindre grad har fysiske saksbehandlere som sitter og går gjennom informasjonen, altså færre ordentlige folk rett og slett, som får tilgang til den informasjonen, for man gjør det automatisk. Samtidig er det problematisk med tanke på noen av grunnpilarene i personvernshensynene. Hvorav et av de er at informasjon som er samlet inn for ett formål krever eksplisitt samtykke for å brukes til et annet formål. Et annet er at så langt som mulig så skal man operere med samtykke fra vedkommende som informasjonen er samlet inn om.
Det er også et viktig prinsipp at man har mulighet til å korrigere informasjon om seg selv som er lagret av det offentlige. Og alt dette her handler selvfølgelig, president, om borgernes rettssikkerhet. Det er også et viktig poeng som er slått fast i den europeiske menneskerettskonvensjonen, at det skal være en forholdsmessighet mellom inngrepet man foreslår og hensynet man ønsker å ivareta. På alle disse områdene så har regjeringens lovforslag blitt bedre. Og det er, president, nå kan man jo velge det nærmeste valg, så kan man velge om man vil ha en positiv eller en negativ innfallsvinkel til dette. Jeg tror jeg skal tillate meg en positiv innfallsvinkel, selv om det er valgår i år. Og det er at det er veldig positivt at regjeringen har valgt å lytte til mange av høringsinstansene, særlig datatilsynet, som har påpekt at det opprinnelige lovforslaget hadde noen sentrale mangler når det kom til personvern. For eksempel, og kanskje aller viktigst, at det var for utflytende og uklart hva man faktisk hadde anledning til å etterspørre og samkjøre av informasjon. Det innebar at datatilsynets konklusjon det var at lovforslaget slik det forelå da det ble sendt ut til høring, det var utenfor det som, det som kan regnes som godkjent innenfor EMKs paragraf 8, altså det var uforholdsmessig. Men datatilsynets vurdering er at etter de endringene og oppstramning som regjeringen har foretatt, så ligger det innenfor. Det er, president, positivt. Nå er det grunn til å advare mot at man generelt i politikken alltid skal bevege seg i ytterkanten av det som er tillatt personvernsmessig. Men det er bedre å bevege seg i ytterkanten på innsiden av det som sannsynligvis er tillatt, enn å bevege seg utenfor. Det er også veldig positivt, president, at en samlet komité i en sak som denne, når vi nå da først er enige om mange av virkemidlene for å ta trygdemisbrukere, at en samstemmig komité, altså enstemmig komité, på mange områder også reiser forskjellige personvernshensyn. Jeg er også veldig glad for at en samlet komité, unntatt Fremskrittspartiet, så vidt jeg registrerte, går inn i et forslag som sier at man må være eksplisitt i lovverk og forskrift på hva slags informasjon man skal hente ut. Og det kan høres ut som en bagatell kanskje, men nettopp det at når man først skal gjøre ting som er problematiske for personvernet, så krever det en eksplisitt godkjennelse fra lovgiver som kan etterprøves, er et avgjørende prinsipp. Samtidig, president, så mener Høyre sammen med blant annet Kristelig Folkeparti og sannsynligvis også sammen med andre partier at det fortsatt kan være personvernsutfordringer i NAV-systemet. Både med tanke på samtykke, i den grad det er mulig, altså alle forstår at det er ikke mulig å gi, altså man kan ikke spørre om, mener du at vi skal samle inn denne informasjonen om deg for å gi deg trygd, og så svarer du nei, så kan ikke konklusjonen fra det offentlige da være at da får du ikke trygd av det. Så her er det noen praktiske avveininger, men både samtykke, retten til å korrigere informasjon, en del sånne ting, er det fortsatt utfordringer på innenfor NAV-systemet. Det er også verdt å huske på den svært sterke kritikken NAVs kontrollvirksomhet fikk i en rapport fra Datatilsynet i mai 2012. Senest i går så fikk jeg en e-post fra en bruker som hevdet, dette er ikke verifisert, men hevdet at det da hadde kopi av en NAV-rapport med en post-it-lapp festet på seg med vurderinger av vedkommende sak. Klart, det er en anekdote, men allikevel så kan det illustrere noen grunnleggende personvernsproblemer i NAV. Nemlig, hvem har tilgang til informasjonen? Hvordan flyter den rundt? Hvem kontrollerer hvem som har tilgang til informasjonen? Og hvilken mulighet har brukeren, borgeren, til å faktisk få innsikt og til å få korrigert inntrykk som man eventuelt mener er feil? Derfor har Høyre og Kristelig Folkeparti, etter da å ha støttet mange av regjeringens tiltak mot trygdesvindel, så har man gått inn for et forslag hvor man ber regjeringen komme tilbake til Stortinget på en egnet måte. Akkurat sånn som regjeringen liker, at vi ikke pålegger dem alt for mye, men at det skal være på en egnet måte, med en gjennomgang av personvernsstillingen og hvordan den personvernet søkes ivaretatt i NAV-systemet. Da vil jeg til slutt, president, ta opp de forslagene som Høyre er del av.